dette der Nordin, og der sitter han! Og det Jimmy Nordin, som skårer for Vålerenga. Og der er det stor mulighet for Vilde og Jonte Hunde. En god blokkert. Det er Tuba Hansen som vender vekk Rydaja. Får tilbake ballen av Hansen. Og så kommer Sluda. Det hender rett i Aioli. Går oppa på fra Kløsten igjen da. Den tror jeg faktisk ikke keeper hadde helt kontroll på. Det er en kjempesjanse for Toris Bodder. Så er det en kjemperedning av Petrus. En dobbelt sjanse der for Kokstad. Først skudd i tverrligger, og så hedder han på tomt mål. Over! Mot Morin! Trener Kjell Gustav. Mens vi venter på det, så kan vi ha en oppsummering av ståa. Her som den ser ut.